Det du trenger for å lage et godt bål, det er bark. Det finner du på stammen til bjørketrær. Så her er jo prima bark. Nå har det regnet, men det tørker fort opp. Få se. Her har du den prima vare som brenner godt. Det er det du trenger å ha under bålet. En god neve bør holde. Det spørs hvor tørr veden er. Det andre du trenger, det er tørr ved. Gjerne så tørr som mulig, og det kjenner du ut ifra hvor lett den knekker og hvor lett selve veden er. Så det vi begynner med, det er tynn ris. Plenty av det. Så trenger man større ved også, når bålet blir større. Så jeg bare bruker å samle opp så jeg har klart. Her har vi fin sånn lufteraie å ha under bålet. De legger vi i lengderetninger på bålet. Altså i vindretninga. Nå var det ikke så mye vind. Men la oss si at vinden kom fra sør. Så har vi en sånn på hver side av bålet. Bare for å skape luft under. Da har vi litt større ved. Da har vi lufteraiene her. Barken, neveret. Og så har vi småkvistene. Så det er egentlig bare å sette i gang her. Man bare begynne å knekke opp de her småtassene. Få de lufteraiene litt tettere her. Sånn at hvis jeg hadde lagt dem sånn, så hadde de ramlet ned i bålet og kvelt. Så derfor må de ligge opp den veien. All veien du legger opp her, de ligger den veien. I forhold til lufteraiene. Så er det bare å sette fyr. Nå er det så tørr og fin never her at det her er ingen problem. Du kan bruke fyrstikk, du kan bruke lighter, det er ikke så nøye. Det er bare å mate på. Her har vi plenty med ved klart. Bare mate på de her små bjørkekvistene. Og du ser vindretningen var jo korrekt. Nå kommer det luft inn i lufteraia her. Større og større ved. Man må ikke være fra Finnmark for å få laget bål. Sånn, da tror jeg vi bare skal la det godgjøre seg. Jeg må ikke legge for mye at det kveler bålet. Nå skal det bare fatne fyr der. Sånn, da har du et bra bål her gående. Lufta kommer inn under. Oksygen til flammene. Nok mat, liksom. Nok ved for flammene her. Det er bare å mate på litt. Ikke for mye, da kveler du det, men litt sånn. Holde det gående. Nå, Erik. Nå ligger Erik att med et ordentlig kaffebål. Ordentlig bjørkebål. Men det mangler enda en ting. Vi har kaffekjelen der, men å legge den opp på den der dungen der, det kan gå bra, men det kan gå dårlig. Så et gammelt samisk triks er å ha en guankopinne. Så da lager man en litt spiss i bunnen, sånn at den går ned i jorda. Du skal stappe den her i jorda. Og så må den gjerne ha et mottak her borte, hvor du skal ha kaffekjelen. Sånn at det blir sånn litt hakk der. Sånn, da har du en fin liten guanko der. Sånn, trever man bare kaffekjelen på her og legge på. Kan gjerne også bruke en sånn støttepinne under den her borte. Den blir litt stivere. Der er guankopinna.